God morgon och välkomna till Trommel. Hetta ja, och god morgon och välkommen till vårs danske venner fra Energiministeriet og velkommen til Peter, som er fra Energinet.dk, som var med SAS-flyet i går, som ikke landede, og han er med på Skype, og han vil holde sin forelæsning gennem Skype. Den norske rådstevnen, hun handler øyne ikke om hva det til store tiltøkning, eller store avgjørende vi må teke eller fire samfunnet, eller i samfunnet, fire å få ordentlig gongt og å få utbyggt grønne orskene og i fyrjun. Jeg får ha en liten introduksjon her på et, og så får vi i gang til annars vi framleggsalterne. Får vi den på hatt? Ja, hekka så. Orskenorsland i fyrjun. Hvis jeg ikke er orskenorsland i fyrjun fra 1930 og frem til det, så hever den innländske parten av orske framløsning lige ur 2,8% i 45, oppe i 8,5 da og i den innländske framløsning var størst, og i omlag 4,3, og i 2015 var den kommet opp på 6,6%, og i 2016 videre ikke ordentlig enn mangler tøllene for oljene, men den ligger om 6%. Så det er cirka her vi det. Dessa influtta orskan hever sövliga sig lige om 55%. Så svinkant sin upp och ner. Tagar vi nu konkret skalan gånger bara upp i 20% för man kan söka gångterna. Tagar vi då zoomar sin ut så är det här faktiskt orsko Norskland i förjon kostar sig ut. Vi har alltså en ekna orsko framlösle i förjon som ligger här nere som nu är alltså uppe 6% medan till 4,5% det är influtt orska till olja. Så hatt det han orskomenten vi det har haft til sørste åren i fyrjon, og hatt det så et tøyerskai oppa 5,5 år. Og til cirka støvet minster. Til vi opprøyt. Til vi har sett okkur som mål, til at vi skulle være grøn av landet i 2030. Det betyr vi skulle cirka det her. Hatt det har vi sett okkur 4. Det kan ikke hende at det større til alle første årene, til at det teker tøy fra at man teker en avgjør til hendeneka. Tui vil det være rymelig flatt her på, men at det så vil jeg altså her opp til. Og hette simpelthen tidsi, man kan si kalorier for kalorier, til så vi bruker det samme for bruket som vi det. Hvis det skal bli egen framlagslig, stedet for olje, gosser det ut, det ser så løs ut. At det er størst låp, kan man si, og her skal det nok så større brøytingar henta for å få hatt det henta. Dette krever nek. Okkara ekna orskoframløsla og faktisk ødelværande orskoframløsla, hon er elektrisk. Tu er den nøyut av et hitja nøyvar etter tu elektriska parten av orskoframløsla. Den elektriske parten hever vært så løys, som er vust her av myndene, til så vi har haft denne gongt fra 30 gigawatt om 1930 til omlag 300, altså det er sånn 20-falting på hese 55 årene. Omlag helten av det er framlagt ur fossilon, og omlag helten er framlagt ur egnon orskokjeld. Og det er altså, det vil komme cirka her til det. Det vil ikke okkom til hekta. Så vi ikke okkom en grønn orskoframlagsle som gjør av kvantespring, som fer fra hese 300, og cirka oppøyne 1600, medan den svarte parten av orskoframlagslene for 900. Og det så vi ikke faktisk det at han grønna raumasframlagsland skal veksa vi omlag en 20-falting og på 20 år. Dette er politiske mål man har sett seg. Nok så ambitiøst, man må si, og så nu kunne vi diskutere hvordan vel vi får klare at vekna det, og hva skal til. Framløsle minster, hva er avbjørende affære det for framløsle minster? Framløsle minster, eller norsklo minster, er såleis at vi brukar omleis 20 om nottena, omleis 40 om dagen, og det vil si at hatt det norskle minster, og hatt det framløslan leia seg etter. Det vil si framløslan leia seg etter norsklen. Så vi framleier jo el etter hvordan vi forbrukerne bruker det. Da vi så kører vindorsk inn i systemet, så kommer det inn som er parter av de samlede framløslene,
Og nu må framløslan lega seg etter, altså hin framløslan, det som kommer ur vattnet og det som kommer ur sundsversjonen, det må lega seg etter nøstlene og vindorskene. Så tar den ikke vindorskene i systemet, så klarer jeg å nøkta det, og tar det lyde vindorskene i systemet, så må den ikke ånne framløsla til. Så ånne framløsla må lega seg til på veier. Men nu ønsker vi å framløye månande mer og vindorsker inn i systemet. Hvordan kommer det å suge ut? Men det kommer suge således ut. Det vil si at den samlede Nøsland, hun kommer stadig å ligge her nere, eller vanlige el-Nøsland. Men vi har sånne framløsler som nekk større enn, altså vindorsker framløsler, som nekk større enn ånne framløsler. Det er så nu kan du ikke langer regulere det ved at skjere nye på ære framløsler til vindorskene kommer opp. Nu måste du gjøre det at du har en brøytelige Nøsland og at du større orskegømsler. Du hvordan skal du annars regulere det her? Du til Nøsland man nu regulerer seg etter framløslene. Og så må framløslene annars legges av gømslen. Ta vi nu for gang vi nekmår orsko, så en annen spurning man har sett seg til skulle fortsette vi at hava et allmänt monopol av el-orskomarsnaden. El-orskomarsnaden omlag 12-15% av det samlede orskonøslene. Hinn 45-48% jo privat. Til private orskomarsnaden, til FO og til Magn. For det meste. Så det en private marsnader. Hvis el-orskomarsnaden nu skal expandera kraftiga, så er det jo egentlig til at vi nu får ut et allmänt monopol av orskomarsnaden. Det at vi ikke, eller ikke vi nu at gjøre en liberalisering orskomarsnaden. Da Raumas kraver for opp 500 gigawatt-timer ES, så kravet om at marsnaden skal liberaliseras. Vi tar li under til kraven, så hvis vi det vil passe ES, så hadde vi kunna søke om dispensasjon. For det første er ikke nei til å søke om dispensasjon, men man kan velge å søke om dispensasjon, og man er til å søke om det, det er ikke sikkert man får lov til det. Men 500 gigawatt-timer hadde vi vil passe ES, så skal marsnaden liberaliseras. Vi til større voksen, vi kommer her og kommer til årene, så er ikke negivast, og så heter retta, eller eta retta, at man liberaliserer orskomarsnaden i fargen, eller el-orskomarsnaden fram i fargen. Hvordan gjør man det vanligvis i de imenske Londonen? Det er man vanligvis støyler i troi, man har en framløsla, og så har man et net, og marsnaden ligger ofte i neten, jeg skal forklare det sin nærre, og så har man forbruk i hinna så inne. Det som man døylet opp i troi, og det var alt og tror jeg separater under. Det er så til at fela som øynen er ikke lov til å være i en øren parste. Det er så at fela som er nete er ikke lov til å ha framløslig. Og fela som er framløslig er ikke lov til å ha sødlig. Man døyler simpelt sånt. Og så kjøper man av marsna, og marsna ligger typisk her, og man truslo av marsna, man kan ha single buyer model. Det vil si at her fela i her, kjøper fra framløyeren og bestemmer hver framleier skal framleie nå, hver vil jeg kjøpe fra nå, og heita fela selger utdater til sølefele. Ikke til anstøk husarhald, men til sølefele som så selger det utdater til husarhald. Det er single buyer model, og det bruker man ofte små marsnavn. Hvis du tar hit ekstrema, eller hin tria parten her på, til det man hever pool, og til det man hever i Europa, og i Skandinavien hever også mot Nordpool, og det er faktisk en aksjon. Det er folk blir inn å kjøpe, og folk blir inn å selge, og så fungerer det som aksjon. Det kommer til å høre sin til morgen, men litt løtt. Det sørste slæge er at hvis jeg har framløslig fjellet, har bøgnløs kontrakter ved sølefjellet, det som man lever henne marsnaparten om. Det er det sier slæge. Så det er flere måter at organisere det på. Og man hever nekvar under ved at liberalisere små marsnader i Europa. Så det er vi det ikke eneste landet som kører i island mode, altså unga kial til noe annet land. Det er pura vanligt, eller ikke pura vanligt, men det er vanligt. Det hender nekvar stande. Og så har man erfaringer av det, og erfaringer er i hesar. Man kan lese om det med landa her, A Scheme for Market Organizations of Autonomous Electricity Systems, at en orske marsnar er velmøvelig i små marsnavn. Desse kapping er velgjørlig, begge i framløslig og søle orsko. Fyretreden er at ratter hotter marsnar er valter, og at omsidningen er velkjipa. Det vil si at man organiserer det vel rett av maten å gjøre det på. Det neste er at erfaringene er øyelige øyntøyere, kan man si. Røntene fra elmarsnaver direktiven, altså til direktiv ES-direktivet,
visa at nekve 4 måneder vi en marsnei for rammagne, med landan innan hese økje, i tema for bedre effektivitet, lakre priser, hakre tjenestesti og økta kapping. Og tjena nok den økta kappingen som fer at linen tingene henta. Rasten her point hever 2 høvsevne. Det første at det står i avbjørnene og det særlige tøknelige løsene som skulle til for å framlegge nekva vindorskene lyd i elnes som det føreska. Derfor er det bruker 4-parten til, og for bruker lydsynder 17-parten. Og så kommer vi til nummer 2, som det nøye politiske tiltøkene, med til andre krav om oppsetting av vindorsko og liberalisering av elmarsnaven, via en marsnav grunn av skipan, som trykker vinnelige drømmeie, nøyskapen og lovar priser. Så det er bare alt oppe til tøknelige, og også til hva det egentlig skal til politisk for å få tingene henda. Nu får jeg det gongt vi 4 lesere halvdarne. Og den første 4 lesere halvdarne han kommer gjennom Skype til Peter Jørgensen. Og Peter hever 30 år erfaring. Han kommer nok introdusere sjåvan, så skal vi ha kjøter. Han 30 år erfaring til vi Orsko. El-Orsko. Og han hever han arbeider i Energinet DK som sverer til et nettfellag i Danmark. Det nettfellaget. Og han har arbeidet begge åren marsna ble liberaliseret i Danmark, og 18 han ble liberaliseret. Så han kjenner til begge åren og 18 og kjenner til hver 4 måneder til å ha vært via liberaliseret marsna. Så vær så god, Peter. The floor is yours. Vær så god. Mange tak for introduktionen og invitationen til at komme og deltage hos jer i dag. Jeg skal først beklage mange gange, at jeg ikke kan stå foran jer. Jeg svævede faktisk en hel time over Vagar Lufthavn i går, inden SAS-flyet måtte give op og flyve tilbage til København igen. Det sjove var, da vi kom til København, der var der jo mange, der fik beskeder på deres telefoner om, at jeres eget luftfartsselskab, Atlantic Air, var landet med et fly, mens vi lå op over lufthavnen. Og man må jo sige, at det at kunne bringe passagererne ned igen fra luften, det er en ret stærk konkurrenceparameter i et marked, hvor et flyveselskab skal operere. Så må ikke også SAS de lærer, at de skal have udstyret i orden, hvis de vil flyve til Færøerne fremover. Nu sidder jeg hjemme ved mit skrivebord, og jeg vil prøve at gøre mit bedste for at give jer den samme præsentation, som jeg havde planlagt at give oppe hos jer i dag. Så hvis vi går over til min præsentation nu. Ja, hvis vi skifter til den næste. Så den agenda, jeg har forberedt, det er først en ganske kort introduktion til Energinet, hvor jeg kommer fra. Så en gennemgang af det danske elsystem, som det ser ud i dag, og hvordan vi driver det med cirka 40% vindkraft i forhold til det danske elforbrug. Og så hvilke midler vi ser i Danmark til en effektiv integration af vindkraft. Og måske nogle af de her virkemidler også kan have værdi for jeres system på Færøerne. Men jeg vil gerne understrege, at jeg ikke er ekspert i det færøske energisystem, men jeg vil meget gerne dele erfaringerne fra Danmark. Næste. Det er et billede fra Energinets kontrolrum i Fredericia i Danmark, hvor vi styrer det danske elsystem og udlandsforbindelser. Og Energinet, vi er et statsejet transmissionsoperatør for el og gas i Danmark. Vores vigtigste opgaver, det er at sikre forsyningssikkerheden for både el og gas på kort og langt sigt. Og når jeg siger kort sigt, jamen så er det i kontrolrummet i den daglige drift, som I ser her. Og på lang sigt, så betyder det, at vi planlægger
udbygningen og udvidelserne af det danske transmissionsnet, så vi også kan have en sikker drift fremover. Og det vil sige, at vi skal selv planlægge det system, vi skal drive i fremtiden. Og det er jo som udgangspunkt et godt incitament for at gøre det godt. Vi har også en opgave med at sikre velfungerende markeder for el og gas. Vi har et liberaliseret el- og gasmarked, og vi skal gøre vores bidrag i den daglige drift, men også i den opfølgning på markedsreglerne til at sikre, at konkurrencen den fungerer. Og endelig, sidst men ikke mindst, så er det os, der ejer, der driver og udvikler transmissionssystemerne for både el og gas. Og transmissionssystemet for el, det er alt over 100 kilovolt. Og for gas, der er det stålnettet, altså den del med det høje tryk. Næste. Vores elsystem og energisystem i det hele taget er under stærk forandring. Og det er i høj grad den forandring, den grønne omstilling, der sætter dagsordenen for Energinet. I Danmark, der er det besluttet, at vi i 2020 vil have en vindkraftandel på 50% i forhold til det danske elforbrug. Og vi er godt på vej. Vi er omkring de 40% i dag. Og alle beslutninger er truffet om udbygning med vindkraft, sådan at vi når de 50% i 2020. Og når man taler om elsystemer, så skal man huske, at 2020 det er praktisk taget i overmorgen, fordi det tager lang tid at planlægge og ikke mindst at bygge infrastruktur til el. Ambitionen, visionen for vores regering er så, at vi i 2050 skal være 100% uafhængige af fossile brændsler i alle sektorer. Og det vil sige, det er ikke kun el og varme, det er også industri, og det er transport. Så det er i høj grad det, der sætter agendaen og stiller kravene til Energinet. Næste. Og derfor har vi afgivet nogle strategiske løfter til vores stakeholders i Danmark og sige, jamen, vi skal sikre, at forsyningssikkerheden den er oppe på det høje niveau, som den er i dag. Ikke bare når vi når frem til 2020 og 2050, men også hele vejen derhen i omstillingen til et grønt system. Vi skal sørge for, at den her omstilling bliver så effektiv som overhovedet muligt. Det her det kan hurtigt blive meget dyrt. Vi er garant for, at det bliver gjort så effektivt som muligt med hensyn til infrastrukturen, som vi står for. Og endelig, da vi nu har et elmarked, så er det jo ikke os, der skal investere i produktion, vindmøller, biomasseanlæg osv. Det er kommercielle aktører, og der skal vi med et sundt investeringsklima kunne tiltrække de nødvendige investorer, sådan at vi sikrer et konkurrencedygtigt marked med mange, der byder ind på opgaverne. For os er det vigtigt, at den her omstilling, det er en politisk besluttet omstilling. Det er vores regering og Folketing, der har truffet beslutningen, og der er i Danmark et meget stort flertal bag energipolitikken. Og det sikrer, at vi har en stabil retning, som er meget, meget vigtig, når vi snakker om infrastruktur, hvor der er levetider på 20, 30, ja helt op til 50 år. Så nytter det ikke noget, at man har en politik, der skifter med hver gang der har været et valg. Det er meget vigtigt, at der er stabilitet, og det har vi heldigvis i Danmark. Så det giver gode arbejdsbetingelser for Energinet. Næste. Her vil jeg fortælle lidt om, hvordan vi er nået frem til det system, vi har i dag. Vi har været igennem 2 parallelle udviklinger mod vedvarende energi og åbne elmarkeder. Og den øverste del af mit billede her, det viser den fysiske udvikling af elsystemet. Hvis vi går 30 år tilbage i midten af 80'erne, jamen så havde vi få store kulfyrede kraftværker i Danmark. I dag, der har vi mere end 650 decentrale kraftvarmeværker.
De laver fjernvarme til næsten alle vores byer, og vi har flere end 5.000 vindmøller i systemet. Og til det kommer der så over 100.000 solcelleanlæg på hustage. De bidrager ikke med så stor en andel, men der er et stort antal. De store kraftværker er der stadigvæk. I kan se de røde prikker, de store røde prikker, de er stadigvæk på kortet, men det er med væsentligt mindre effekt og færre enheder end for 30 år siden. Næste. Parallelt med den her fysiske udvikling har vi jo så åbnet elmarkedet, og det skete omkring år 2000. Inden da havde vi et vertikalt integreret monopol, hvor produktion, transmissionsnet og distribution var under de samme ejere og i samme selskabskonstruktion. Jeg blev ansat for cirka 30 år siden, så jeg startede min karriere med at sidde og planlægge, hvor vi skulle bygge det næste kraftværk. Og det er jo let, når man sidder i sådan et vertikalt selskab. Man beslutter kraftværkerne, og så bygger man de ledninger, der er nødvendige. Vi liberaliserede som følge af EU-lovgivning, og i dag er det delt op, sådan at vi har produktion og handel som kommercielle selskaber, der konkurrerer i et marked. De skal tjene penge, eller de går fallit. Så er der transmissionssystemoperatøren, den gule i midten, og det er Energinet. Det er et statsejet selskab. Og vores opgave, det er jo at stille nettet til rådighed på lige vilkår for alle aktørerne i markedet. Og efter vores mening er det den eneste rigtige model, at det ejes i et selvstændigt og gerne statsejet selskab, så alle aktører... Peter, jeg bliver lige nødt til at afbryde, fordi lydkvaliteten er blevet dårlig. Kan vi lige prøve at ringe op igen på Skype? Ja. Kan lige lukke og så ringe op igen? Ja.
Ja, Sådan, så virker det igen, og der er god godt. lyd. Det er fornemt. Det er godt. Jeg beklager mange gange. Det ville have været dejligt, hvis jeg kunne have stået foran jer, men jeg prøver at fortsætte. Vi er vist færdige med den slide, hvor vi har set markedsudviklingen og også udviklingen i elsystemet. Så vi går til den næste. Det er en kurve, der viser udviklingen i vindkraft og solceller i Danmark igennem de samme 30 år. Vi kan se først en betydelig udvikling i den onshore-baserede vindkraft, og derefter det røde, hvor offshore-vinden den er taget til siden årtusindskiftet. Og det er der, vi vil se den store udvikling fremover. Det er onshore. Der er store problemer med at udbygge mere på land, fordi der er stort set naboer til alle vindmøller i Danmark. Næste. Incitamenterne til den her udbygning, som i høj grad den onshore er baseret på privat initiativ, jamen det er nogle attraktive afregningstariffer for private ejere af vindmøller, så de får en garanteret pris ved at levere til nettet, og de har nogle fordelagtige tilslutningsbetingelser, så de ikke skal betale for netforstærkninger udover tilslutningen af deres egen mølle. Og i dag er det faktisk sådan, at onshore vindkraft i Danmark er den billigste produktionsform, man kan investere i dag. Ifølge det officielle teknologikatalog fra Energistyrelsen, så er det, man kalder Leveraged Cost of Energy, LCOE, den laveste for onshore vindkraft i forhold til andre produktionsformer. Ja, så det giver rigtig god mening i Danmark. Næste. Her ser vi så resultatet af den her udbygning, og det her det er energibalancen eller energiproduktionen, elproduktion i Danmark sidste år i 2016. Her kan I se vindkraften, den udgjorde 38% i forhold til forbruget i Danmark. Det er lidt lavere end i 2015, hvor den var 42%. Og det er det tal, vi helst vil fortælle, men der var ikke så meget vind sidste år, så selvom der blev stillet flere vindmøller op, så faldt andelen altså lidt. I vil se, at den fossile del, den kommer fra de centrale enheder og fra de decentrale enheder. Men vindkraften er faktisk større end det, der kom fra centrale anlæg. Det, der er meget specielt for Danmark, er også vores store handel med vores naboområder. Og her kan I se, at vi havde en nettoimport på 15%. Hvis vi lige klikker til næste, så er det vigtigt at se, at det der nettoimport, det er faktisk bare forskellen imellem en meget stor eksport og en meget stor import til vores system. Så bag ved de 15%, der ligger altså en meget stor handel med vores naboområder. Og her skal man jo så huske på, at Danmark har ikke vandkraft i vores system. Danmark er helt fladt. Så en stor del af den handel er mellem Danmark og Norge, hvor 99% er vandkraft. Og det er så der, man kan se forbindelsen mellem vind og vand, som er et meget effektivt match. Og hvis vi tager den næste, så har jeg lige taget tallene, som jeg kunne finde for Færøerne, og der har jeg kun tallene fra 2015. Og hvis man så kigger på den fossile andel her med olie på knap 40%, så er det jo så den, man kan sammenligne med de centrale og de decentrale enheder i Danmark. Det er nogenlunde samme størrelsesorden, for en del af de enheder i Danmark er også biomassefyret. Hvis vi så kigger på vindandelen, jamen så er den noget lavere i det færøske system. Men til gengæld, så har I jo vandkraftandelen i jeres system. Så de over 40% vandkraft,
der var i 2015, det er jo så det, vi kan sammenholde med vores import og eksport, fordi det er vores adgang til vandkraft, som ligger i Norge. Vi bliver nødt til at have en stærk import-eksport for at kunne få adgang til vandkraften, som I jo faktisk kan få adgang til i jeres eget system. Næste. Nu vil jeg prøve at forklare et eksempel på en lastfordeling i en konkret uge i Danmark. Det her det er en uge fra september 2015, og det lyse areal, det er forbruget i Danmark, hvor I kan se ugens 7 dage, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, og så lavere lørdag og søndag. Og I kan faktisk også se, at fredag eftermiddag, der er vi allerede begyndt at gå på weekend. Der er vi lidt dovne. Der kommer elforbruget aldrig helt op på højde med de andre dage i ugen. Det forbrug er så her sammenholdt med vindproduktionen i den samme uge. Og det her, det er værdier time for time. Og hvis man kigger på det her, og mange elfolk i udlandet kigger på det, så siger de, det er jo umuligt. Det kan vi jo ikke, fordi der er jo timer, hvor der ingen vind er, og der er timer, hvor der er mere vindkraft, end der er forbrug i Danmark, i landet. Hvis vi går til næste slide, så skal jeg vise, hvordan det så er lykkedes i sådan en uge der, at få systemet i balance. Den kræver lidt forklaring, den her kurve, men hvis vi starter fra oven, så kan I genkende forbruget de 7 dage i ugen. Det er dem, I så på den forrige slide. Og hvis vi går ned til 0 på y-aksen, så er det sådan, at hvis vi når under 0, så er det eksport ud af Danmark. Det er nettoeksport ud af Danmark under 0, og det grønne areal over kurven, det er import til Danmark. Efter import, der er der så et lyseblåt areal. Det er produktionen på de store kraftværker, de store kulfyrede kraftværker, også lidt naturgas. Og så det grå areal, det er alle de små local plants, de små decentrale kraftvarmeværker i alle byerne rundt omkring i Danmark. Og så endelig så ligger vindkraftproduktionen på toppen. Det figuren viser er, at der er en meget, meget stor dynamik i lastfordelingen i det danske system. Om mandagen er der næsten ingen vind. Det mørkeblå er meget lille areal, men til gengæld er der en stor import, og der er stor produktion på både de små og de store kraftværker. Hvis vi kommer hen til tidlig morgen onsdag, så dækker vindproduktionen hele det indenlandske forbrug. Og I kan se, at det lyseblå areal stort set forsvinder. Og det er fordi, det var faktisk en historisk dag i Danmark. Det var den første gang, vi kørte det vestdanske system helt uden store kraftværker. Der var ingen store kraftværker på systemet i den vestlige del af Danmark. I den østlige del var der kun 10 megawatt fra et kraftværk. Og de to systemer er ikke synkrone. Der er en DC-forbindelse imellem dem, så de kørte selvstændigt. Når vi når hen til weekenden, lørdag søndag, vil I se, at vindkraften den dækker mere end det danske forbrug. Der er ovenikøbet noget eksport af vindkraft, plus noget decentral og noget central produktion. Man kan ikke sige, hvad det er, der bliver eksporteret, fordi det er jo tilfældigt, hvad rækkefølge man lægger det ind i, men man kan se, at vindkraften den faktisk både dækker det udenlandske forbrug og en del af eksporten. Det er en ekstrem høj fleksibilitet, vi har i det her system. Og det er vigtigt, at den her lastfordeling, den er ikke dikteret fra vores kontrolrum. Det er et resultat af markedsclearingen i spotmarkedet og intraday-markedet. Så det er de kommercielle aktører, der med deres bud på produktion og forbrug når frem til et priskryds i hver time, og det resulterer i en lastfordeling, der balancerer systemet. Det er kun den endelige fysiske balance med regulærkraftmarkedet, vi tager os af, men det er en meget lille del af energien, der omsættes der. Og hvis vi lige går til næste slide, så har jeg her vist, hvad det er for en pris, der har været i hver enkelt time i den samme uge.
Og her kan I tydeligt se, at mandag, hvor der var meget lidt vindkraft, jamen der var der til gengæld en meget høj pris. Der, hvor vi har stor vindkraftandel, der falder prisen, og hen i weekenden, der er vi faktisk nede på negative priser. Næste. Nu vil jeg lige vise, hvordan lastfordelingen den så ud i de her 3 forskellige timer i løbet af ugen, og jeg skal prøve at gøre det ganske kort. Næste. Det her, det er så eksemplet om mandagen, hvor der er meget svag vind. Der er en meget høj pris, og I kan se, at prisen er angivet i kroner per megawatt-time for de forskellige prisområder. Vi har en meget høj pris i Danmark Vest, Danmark Øst og i Sverige 417 danske kroner per megawatt-time. Den er lavere i Tyskland, og den er meget lavere i Norge. Så der er en meget stor import ind til Danmark, og der er en temmelig stor produktion på de store og de små kraftværker i Danmark. Så vi har import fra både nord og syd. Næste. Her har vi så eksempel 2, hvor der er meget stærk vind. Det er meget tidligt om morgenen om onsdagen der. Meget stærk vind. Der kan I se, der har vi en lav pris i Danmark Vest især og i Norge. Den er højere i Sverige og Øst og i Tyskland. Der er næsten ingen udveksling. Landet er stort set i balance med vindkraften. Der er en lille nettoeksport på et par 100 megawatt. Og der er det specielle, at der er kun 10 megawatt på de store centrale kraftværker. Og de 10 megawatt, det er på Sjælland. Der er intet, der kører i Vestdanmark. Energien i systemet har vi via synkronkompensatorer, som faktisk er en generator, der kører, men uden et kraftværk bagved, så den laver ikke strøm, men det er for at holde stabiliteten. Næste. Det er så det tredje eksempel, hvor vi er henne i weekenden, hvor vi har en meget stor vindmølleproduktion. I kan se, at den er over 3.000 megawatt i forhold til et forbrug på 2600 megawatt. Så den dækker det indenlandske forbrug plus noget af eksporten. Her har vi negative priser. I kan se, at prisen i Danmark, i Vestdanmark, er nede på minus 14 kroner per megawatt-time. Det vil sige, at man skal betale, hvis man leverer strøm ind på nettet. Og det får jo folk til at stoppe. Og det er det, der er meningen, så man reagerer på markedet. Prisen er også negativ i Tyskland, fordi der har de også stor vindkraftandel. Og selvom vi har det store overskud af vindproduktion, så kan I se, at der er faktisk en import fra Tyskland ind i Danmark. En betydelig import ind i Danmark. Men vi sender endnu mere mod Norge og Sverige. Og det vil sige, at vi er transitland fra europæisk vindkraft mod vandkraftsystemet i nord. Så man kan sige, at det norske vandkraftsystem udgør efterhånden i stigende grad batteriet for europæisk vindkraft til balancering af systemet. Og vi bliver nødt til at køre via vores udlandsforbindelse for at komme op til de her reservoirer. Og det viser det fantastisk gode samspil mellem vind og vand, hvordan det kan bakke hinanden op. Og det viser, at vi er en del af et større marked. Vi lader ikke andre balancere vores system, men vi handler. Alle køber og sælger, når det er en fordel for dem selv. Næste. Hvis vi kigger på hovedelementerne i den værktøjskasse, vi har til effektiv integration af vindkraft, ja, så det første, det er et stærkt transmissionsnet og udlandsforbindelser. Og det gælder i den samlede europæiske udbygning. Vi laver netplanlægning sammen med vores europæiske kolleger og har nogle meget store udbygningsplaner. Men der er faktisk en positiv business case. Det er en god investering at investere i net, når man har mere og mere varierende vedvarende energi i systemet, for dermed kan man udnytte den energi, og det er i produktionsapparatet den store investering ligger. Så det er en god business case også at bygge det net, der skal til, og vi skal bruge det for at få adgang til vandkraften og forbinde vind og vand. Det internationale sammenhæng elmarked er vigtigt for os, fordi det er den måde, vi sikrer en optimal udnyttelse af nettet. Vi sørger for hele tiden at have den bedste lastfordeling, de billigste anlæg kører først, og der er adgang fra billig produktion til de steder, hvor der er et forbrug. Så
man kan lave udvekslinger altid fra lavpris til højprisområder. Markedet er koblet i hele Europa. Den tredje, det er fleksibiliteten i både produktion og forbrug. Og der har vi en meget stor fleksibilitet i vores produktionsapparat i dag. Den med fleksibiliteten i forbruget, det er lidt mere fremtid. Den er meget begrænset i dag. Jeg vil sige lidt mere om det i de næste slide. Og så endelig det sidste vigtige værktøj, det er, at vi har en række specialiserede prognose- og driftsplanlægningsværktøjer, som vi bruger i vores kontrolrum, så at vi hele tiden har den bedst mulige planlægning af balancen i systemet de kommende timer. Næste. Det her, det er et billede af vores Dong Energys kraftværk i Esbjerg. Det er et stort kulfyret kraftværk. Det er bygget som grundlastenhed, effektiv grundlastenhed. I dag, der kan det køre helt ned til 10% af rated output, altså meget fleksibelt, fra 100% ned til 10%, en gang imellem endda ned til 5%. Reguleringsevnen er høj, 3-4% per minut. Sådan var værket ikke oprindeligt, da det blev født, men det er efterhånden bygget om og forbedret, sådan at det kan levere de varer, der er efterspurgt i elmarkedet i dag, og det er fleksibilitet. Udover det, så er de fleste af vores kraftværker, både de store og små, udstyret med varmeakkumulatorer, altså store varmvandsbeholdere, og mange af dem også med elektriske kedler. Og de elektriske kedler, det er faktisk det, der udgør det meste af forbrugerfleksibiliteten i dag. Vi har ikke store industrier i Danmark, der er energiintensive, så fleksibiliteten kommer i høj grad fra de her elkedler i dag. Næste. Et eksempel på et projekt, vi har gennemført for at kunne få udviklet forbrugerfleksibiliteten og smart grid i Danmark. Vi har lavet flere projekter, jeg vil bare lige kort nævne det her. Det er et EU-finansieret udviklingsprojekt, som vi gennemførte på Bornholm, øen Bornholm, hvor der er ca. 40.000 indbyggere. Og det gik ud på her, det var at prøve at sende realtids prissignaler ud til alle forbrugerne. Faktisk 5 minutters signaler, der afspejler systemets behov for op- eller nedregulering, og så se, hvilken reaktion man kunne få. Og det viste sig faktisk, at det kan anvendes til aktivering af forbrugerfleksibilitet, og der er et betydeligt potentiale for reduktion af spidslast, altså flytte produktion hen på de steder, hvor der er overskud af strøm. Man kan forudsige fleksibiliteten og forbruget, og ikke overraskende, så er en automatisk styring er en forudsætning for, at man kan opnå en god effekt. Man kan ikke gå og køre det her manuelt. Så IT og automatik er helt afgørende for at få det her til at fungere. Og så naturligvis inddragelsen af forbrugerne. Det er noget, vi venter os meget af i fremtiden, og også på europæisk niveau er der mange initiativer i gang for at kunne få aggregatorer, som nogle nye aktører ind i markedet, som går ud og henter fleksibiliteten hos kunderne eller forbrugerne og leverer den til systemansvar og ind i markedet. Næste. Det her det er en oversigt over netværkskoder, grid codes. Og for at sikre en optimal udnyttelse af alle de ressourcer, der er tilkoblet i et net, er det meget vigtigt at stille krav til teknikken for tilkobling. Og det er vigtigt, at man sikrer systemstøtte og fleksibilitet fra alle de anlæg, der kan levere det. Og det skal være samme krav til alle. Og derfor en af de vigtige opgaver, vi leverer i det europæiske samarbejde, NSOE, hvor alle TSO'erne samarbejder, er at udgive grid codes. Og det bliver simpelthen til lovgivning via EU-processen. Og de tekniske tilslutningsbetingelser, jamen de er en forudsætning for, at man kan køre systemet efter vores driftsregler, og det igen er en forudsætning for, at man kan få et velfungeret marked, hvor markedsaktørerne de kan konkurrere. Så det er vigtigt at få de her ting på plads og have transparente regler, ensartede regler for alle deltagere i markedet. Næste. Hvis vi kigger lidt på den daglige systemdrift, så vil jeg lige tage udgangspunkt i, hvordan de daglige elmarkeder er organiseret, fordi det er ligesom det, der sætter tidsplanen for det, der skal foregå i kontrolrummet.
Vi har et spotmarked, som lukker, også kaldt day ahead marked. Det lukker klokken 12 døgnet før, og der bliver så beregnet en pris for hver af de 24 timer i det efterfølgende døgn. Så er der et intraday marked, der åbner, jeg tror det er ved 2-tiden efter, altså dagen i forvejen, og det kører frem til en time før drift. Så lukker det, og så har vi en time til at få forberede balancen i systemet, og så sørger vi for den fysiske balance hen i det gule område i selve driftstimen via regulærkraftmarkedet. Næste. Man kan se her, at ellen, og det er 90% af ellen, der handles i spotmarkedet, den handles altså op til 36 timer i forvejen. Når man så har en stor andel af vindkraft, er det jo vigtigt at have gode prognoser, så man ligesom kan forudsige, jamen hvordan vil vinden være i det næste døgn, for at man kan planlægge og sælge sin kraft. På det næste slide kan vi så se usikkerheden, mean average absolute error. Det er den procentvise usikkerhed på den samlede vindkraft i det danske system. Og her kan man se, hvor stor usikkerheden den var op til 40 timer før driftstimen. Og hvis vi går ind til 36 timer, som jo er, når spotmarkedet lukker dagen i forvejen, så ligger vi på 4,5% af installeret kapacitet. Den mindskes så hen imod driftstimen, men hvis vi så de sidste timer, der bruger vi ikke kun meteorologiske data, altså data fra meteorologiske institutter, men laver direkte online målinger i vores system. Og hvis vi tager den næste, så ved at udnytte de online målinger i systemet, så kan vi korrigere for de fejl, der ligger i de meteorologiske data. Og så kan vi følge den røde kurve i stedet for. Og det vil sige, når vi når ind en time før drift, så er vi nede i 1,5% usikkerhed i gennemsnit på vinden. Og med 5.000 megawatt vind i systemet i Danmark, så er det 75 megawatt i gennemsnitlig usikkerhed. Så når folk spørger, hvor meget reserve vi har ekstra til vindkraften, så er svaret ingen. Fordi vi har altid reserve på 700 megawatt til n-1 fejl, altså når et kraftværk det falder ud. Og det er mere end rigeligt til også at dække vindkraften. Så det er vigtigt at have gode prognoser. Det er der rigtig mange penge i. Næste. Det her det er så et billede fra vores kontrolrum, og det er sådan en skærm, som vores, de balanceansvarlige i kontrolrum, de sidder og kigger på. Og her er det sådan en prognose for, hvordan vil balancen i det samlede system se ud i de kommende timer. Næste. Det han så kigger på, det er så, hvad er den forventede ubalance, og det er jo fejl, det er jo forskellen imellem den røde kurve, som er på 0, og så den blå, som er vores prognoser og planer. Næste. Når så driftsoperatøren ser, at den ubalance, den bliver for stor, så går han ind og aktiverer billige, langsomme, manuelle reserver for at bringe fejlen ned til et væsentligt mindre omfang, som den automatiske regulering så skal tage til sidst. Automatisk regulering er dyr, hvorimod det manuelle er billigt. Så vi er hele tiden forberedt på, hvad der sker i de kommende timer. Næste. Det her, det er så igen den der værktøjskasse, jeg viste for Danmark, og jeg har så prøvet at tænke lidt ind i, jamen, hvordan kunne man bruge noget af det her på Færøerne, selvom jeg ikke er ekspert i det. Og så lige tager den næste. Det her, det er så det sidste billede, jeg vil vise jer. Og der har jeg sådan tænkt på, jamen, det stærke transmissionsnet, jamen, det er også vigtigt på Færøerne. Der er ikke udlandsforbindelser, men vi skal sørge for at forbinde vind og vand med et stærkt transmissionsnet, så man kan få et rigtig godt samspil. Det internationale sammenhængende elmarked giver heller ikke mening, men et elmarked giver transparens, giver dynamik og giver indsigt i omkostninger i systemet og kan give klare prissignaler til alle aktører i systemet, også forbrug, som man kan få til at reagere. Og så er der selvfølgelig fleksibiliteten i produktion og forbrug. Jamen det er gyldigt i alle steder, store som små anlæg.
og smarte løsninger med IT og automatik. Og så endelig til sidst, jamen værktøjerne i kontrolrummet er utrolig vigtige. Og det er simpelthen fordi, det er meget mere sikkert og effektivt at være forberedt, end at blive overrasket, når det endelig sker. Det var mine ord. Næste. Tak for opmærksomheden, og hvis der er nogle spørgsmål, så vil jeg naturligvis gerne svare på dem, selvom det er lidt sværere på den her måde, end hvis jeg var der. Men tak for opmærksomheden. Hej Peter, jeg har lige et spørgsmål, inden vi har ikke særlig god tid, så vi får et enkelt spørgsmål i salen, men inden vi tager spørgsmålet i salen, så kunne jeg lige tænke mig at få repeteret. Altså, forstod jeg det rigtigt, at I har lavet et marked på Bornholm med 5 minutters intervaller, hvor der er 40.000 mennesker? Det vil sige, at hvis jeg skal konkludere, så vil jeg sige, jamen så burde det ikke være noget til hindres for, at man laver et lignende marked på Færøerne. Var det rigtigt forstået? Det er rigtigt forstået, at vi i forsøget, som vi kalder et pilotprojekt, indførte et realtidsmarked, sådan at vi hver 5 minutter fik en ny pris, som blev sendt ud til alle forbrugerne, sådan at de kunne reagere og skabe noget fleksibilitet. Det er rigtigt. Der er et marked på Bornholm. Bornholm er jo en del af det nordiske elmarked, så vi havde elmarkedet under alle omstændigheder. Så det her, det var ligesom en add-on, et tillæg for at skabe fleksibilitet i forbruget, og hvor vi konkluderede, at det faktisk godt kan lade sig gøre i det her. Det andet spørgsmål, jeg har, det er, at du snakker meget om import og eksport. Og hvis jeg forstod det rigtigt, så var import og eksporten var især brugt til at levere strøm til Norge, faktisk til pump storage i Norge. Og du mener, at den tilsvarende effekt kan man få ved pump storage på Færøerne. Var det også rigtigt forstået? Ja, altså uden at have et dybt kendskab til det færøske system, så kan jeg sige, at kombinationen af vind og vand med reservoirer er som fod i hose. Det er virkelig et godt match. Og i Norge er det ikke nødvendigt med pump storage, men de kan jo bare holde vandet tilbage og bruge vindkraften fra Danmark og Tyskland, og så gemme vandet til der ikke er vindkraft. Og så kan man også bruge vandet til at balancere det danske system. Og det er klart, jo tættere vind og vandet er på hinanden, jo mindre behov er der jo for et internationalt marked og for interkonnektorer. Det gør det jo lidt lettere, hvis man kan gøre det i samme system. Men der er behov for store reservoirer, for at man kan gemme vinden i vandet, så at sige. Man behøver ikke at øge effekten, men bare man har reservoiret. Og ofte er det jo tilredningen, det er vandet, der er den begrænsende mængde i et vandkraftsystem. Sådan er det rigtig mange steder i verden. Og der hjælper det jo med vindkraft, fordi så putter man sådan set vinden ned i vandet og sparer på vandet og får vandet til at række længere. Så vil vi tage et enkelt spørgsmål fra salen, hvis der er et spørgsmål. Det ser der ikke ud til at være. Så mange tak for din forelæsning, Peter. Jeg siger også mange tak, og jeg beklager, at jeg ikke kunne være der, og jeg beklager de tekniske problemer. Tak for nu. Du må vælge et rigtigt flyselskab næste gang. Det vil jeg gøre. Yes. Tak for hjælpen. Tak. Den næste fyrirlesahaldaran William Nielsen. Han fyrir at taka faktisk negat om problemstillingen som Peter nevnte, og rønne føre det inn i en førskan kontekst, altså føre det inn i førsk forhold. Ikke så vel, William? Ja, som sagt, jeg er William Nielsen. Takk for innbjørnsene. Det er alltid deilig at det er en anståflokker som bjør frem på denne måten. Det viser at det er et fellesprojekt. Samgangskjellen stender nesten en endurtøk av som ser vi lagt frem, og samarbeidsflokker er til nu. Vi tar nå om hvordan vi gjør det, heller om vi skulle gjøre det. For 2 år frigjørende, eller mer enn til, da jeg begynner at gjøre hvert med vi følger.
så tåsar man om islandska el, om tjattnorskoverk og imtanna. Det gjør man ikke mer, det er deilig. Som sagt, jeg har vært her, jeg er oppbygget verkføringer, og jeg har en PhD fra DTU om omkvarvsarten av orko. Jeg har vært vidt til å gjøre orko grunderlig under orkopolitikken som var en affær i 2020 i halvtaverne kom. Jeg har vært vi ut i verkatlan å få orkodriften av kampstalen oppe standa. Det lukket tyverri ikke. Vi var jo nækker som betalt og øyla nekkfyrda privat. At det var ikke en fellagt leister som folk vil då hava her. Vi sannasten har vi Arne har vi undervisa sindur om orko av lærarklan. Jeg byrja alltid månamorgon ved å spyrja hvert brukar vi orko til. Og det er alltid minst en som sier jeg har brukt el og olje. Og det var ikke det som var spurningen. Spurningen er hva vi har brukt til. Så vidan om hva orka hva man brukar det til, lydel. Her krävs det man vet mer om hva det man brukar det til. Vi brukar det til underhalt, vi brukar det til alt mulig til. En rikva ting som vi har her om oss strømmer. Strømmer krever og batterimessig her. Flotning, det er køling, fisting, det er maskiner, og at halda oppen heit. Krøvene til det er økonomisk. Det ene elveitingen sekund, da vi tar som orkoveiting, om at trikten skal være leie, gøskan skal være leie. Det er sekund og timer. Nei, minutter, jeg skal sælge. Det skal reguleres kjøtt. Det vil si at den tøknen som skal til i reisen, tøknen som skal reguleres kjøtt. Hinveien, oppheating. Det er timer og dager. Det er nekk lettere å gøyma heitt vatten. Det betyr at bruka el eller olje til oppheating til gøyma det. Det gode vi olje, det er du kan gøyma i tanken, og flytta og bruka den her på ned. Ta vi færre iver i en skipan her og i alt hanker sammen, så krever det jo orkogømsler, elgømsler i minst leie. Vi tåsa batterier, vi tåsa pump storage, vi tåsa om batterier, pump storage, vi tåsa om at cirka 4 at det jaun var i middelen, så er vi brukar sol om sommaren kanskje, i stedet 4, så vi släppa, så vi ikke skulle gøyma så nek fra vetre til sommar. Det er ikke samsverger i middelen. Men hvordan gjør vi det? Det vil si at det blir til at gjøre energipan her, og hvis du sammenbinder hitaveiting og elveiting, så blir det til å få ting til sammen. Så at hitaveitingen kan regulere elveitingen på en helt annen måte. Den gode spørningen og igjen marknad, og ta avjavner hver vil bruke minne, ta i underskott hver vil nøyda meira ta det ta det for nekv, hver vil framleia, og hver vil framleia her og nu. Hvis vi blir alt fra her og nu, hver vil framleia her og nu. Her er vattnorskan gå. Det vil si eisende pump storage. Her er elveitingaskipaner gåa. Eller elbatteriskipaner gåa. Hver vi framleia nu, det er som skipaner du kan regulera vi. Det blir reisen til, vi har reisende motorer i det. Jeg vet ikke hvordan det er i 2030, hvis det er ikke olje. Men vi tar der. Det blir til å bruke biogass til det. Det blir til å bruke vettene. Men hinparten, hver vil bruke minne, eller hver vil bruke mer?
Vi kunne sammen ta oss av gamslo, men vi kunne eisen ta oss om at tentra varmepumper. Ta skipan som du hørte om av Bornholm. Her og man tentra varmepumper. Ta i prøyseren er lavere. Det vil si at ta iviskott er. Sløtje der atter. Ta i lydja vindier. Her blir eisen vel til å gjøre følge. Men god styrer man det. Vi tar en skipan i det her og i all elveiting er gjort løs. Hvis spenningen fettler, så framleier det meira. Det blir eisen til å mata hinveien. Hvis spenningen fettler, så hadde jeg patt vi å bruke. Eller om vi får bo om det, så hadde jeg patt vi å bruke. Spurningen er så bare nekvar små renter eller få større renter. Det ber til at komme inn av nettet. Det som Peter tog seg om, det var om hver skulle være aggregator. Hvordan kunne du komme inn av nettet? Hvordan nekvar andre skulle hava for å virke av marknaden. Det ber ikke til at hver anstykk varmepumpa er inne av marknaden. Det ber ikke til. Her er for nekvar andre her. Og en varmepumpe teller han ikke. Men hvis du har 1000 varmepumper, så betyr det. Så ber til langt nå vi en elmatare. Vi tar elektronisk elmatare nå. Det vil si at her er samskifte mittlen sev og elmataren. Det ber eisen til at giva på hinveien til elmataren. Og her var tøkt de her, sier nu sløtja vi. Eller nu tendra vi. Vi tar bare bruk for trutja innstillingar. Vi kunne takke med det. Vi kunne ikke takke med det. Vi skulle ha. Fyran parter om det som er vi oppheting. Her er sjåvande alt det tøktene ljós og så er. Det skulle vi ha. Det er helt større viring, og det kan være her og nå. Hitt behøver vi ikke bruke her og nå. Det ber til. Så er spørningen, hvor er denne aggregatoren? Hvor er balanseansvarlig ungen evium hvor er? Det er SEV. Det er alltid SEV som hever avbyrden, og det er en fellesskaper som hever gjør til at heva til avbyrden. Om det er hvor parter av SEV det er, det kan man altså så finne av om det skal bøydes opp eller ikke. Men oppgaven er den samme oansett hvordan organisasjonen er. Om det er elleverandører, hvordan elleverandører er eisene kan gjøre det samme. Hvis vi tar oss om det tøktene, så er det henderskipan her eller henderskipan her som fremleier. Så kommer det til å nå hver eier det. Hver i priser er det. Til åhøft av hvordan løsningen er. Men kan man så for å finne av hvordan det virker i praksis? Hva er det for avgjør man teker? Jeg arbeider i en felleie som har som forretningskonsept at man vil gjøre uiløver i hjertehita pumper fra større kunder. Da kundene skulle ikke betale uiløvene, de skulle bare betale for bruk. Det er en fjærhita løsning. Men her utgjør en stendur til kundene. En av de kundene som vi hadde fæsset da, det var landsverk i samband med Martinshildstips. Læser. Så til hården til søvnene, så var det jeg som var vi i tog. Men det er bare et eller til, så her var en man visste ikke rettelig hva skulle hende ved fjærhita. Det var en kapping i middelen fjærhita og gjærhita.
og ikke en avklaring av imiske stånar, imiske fyrtøker, peker av kursen av løsning. Ut fra tog at man ikke har et felagsmål og visste ikke hvordan felaks endamålet så ut. Og i verleggen det blir jo sagt hans til at det fjerde felaget eier til varmepumpene. Det er ikke som sier at fjærheten skulle være 90 stig. Veidas eller noe rør. Det blir eisen til å fremleie lokalt. Så fjærheten er en veiting av hita. Det er ikke rør. Rør er måten man gjør på. Det har satt i kjølvenehuset. Selv om man visste av at det skulle brukes varmepumper, og i hørte skipene, så har man lagt opp til at her skulle være, så først i ørleie eller trilleie, at det ble tås om å være varmepumper til det. Her var en skipan bant ved Sviden av, et isbyrske ved Sviden av, som hever iviskottsida, som ikke var brukt. Her er sjekk for bant ved Sviden av. Her finnes nøyvann eka sted som meira høglet å bruke kjølhita enn akkurat her. Men man har med en annen ikke sett for at radiatorene var til hita det. Her det er besta løsning. Og så den gode spørningen. Ta vi gjerne noen løsninger, eisen tøknelige, stedsetting av ting. Her var ønsken evig om hver vi hadde motorverket skulle ligge, som tørverer og inntil alt annet typer vi. Til å skipa fire at vi har en støv av elveiding. Ta i de gamle motorene, inga fire. Knapplig er det nekker større orkonyttere inni av marknaden som skulle ha orko, skulle ha el, fristevirke, vinskosleie, til annet. Og veiting skal være her. Hver legger man det? Man legger det her som er virkelig for man undan. Hver grunntal er for fjærhita, til å være man høy i vinskosleie. Og når det motorene i det framleie, til om sommeren ta ikke tørver og selge nekko fjærhita. Her er brennestøyen klarer. Så ting henger sammen. Stedsettingar henger sammen. Så nøyest at man finner av hva det vi vilja. Og så sier jeg, ja, men det kan godt være at tar stånene som vi tar i det, som hukser på en selge måte, det var rett, ta et av våre stånene. Det er ikke sikkert at det er rett i det. Ta opp det av eisen nirre. Nirre er da ut i fellene som vi arbeider vi. Vi arbeider vi å gjøre, vi satt og lät oss gjøre til løsene, sier her er det nekk hus rundt om, som har oljeføring. Her ikke er mulig til å gjøre fjærhita, men her er det mulig til å gjøre en letningsnet vi kaldt om vattnet, båringer rundt om. Vi tar til akkurat samme skipan som det tar om Lorvik. Men hvis et kvölde hvis et virke er som hever iviskossorsko, iviskoshita, så kan man kåre teg ut i sommerrørene. Og så heva varmepumper og i dem imenskon husen. Største parten av grunden til vi for ikke å bruke gjærhitapumper, fettelig borster da. Det gjør han ikke viljer. Hver er den rette løsningen? Det er ikke så avgjørende. Det kan man så finne det av i hver en stykke før. Men hvordan takker vi det avgjørende? Hvordan takker vi som samfunn til det beste løsningene? Og sørger for at prisene er så leis at det blir tid. En trobladje så tydelig her, det er at hvis vi tar seg fjærhita, som er en god løsning, så hukser man fjærhita på en bestemt måte. Selv de beråkningsprogrammene som har brukt til å råkne på det, er ikke fyrreiret til
at hese rørene er i opjolvei. At pumpan er inne i husen hon, her forbruker, og kan styrast her. Det er slett ikke brokna til det. Og utlidig er at man først skriva priser, det vil si at det grundarleie man hever til å teka avgjørende Fellebort er skreft. Og så er det store vante for at man teker skriva avgjørende. Grundarleie til okkon var at vi satt og, ja, men vi lett okkon være lett okkon agera som aggregator. Lett okkon samla ger heva nekvar større kuntar for saman vi nokon øron ut av marknaden og reguler marknaden og vi sørger for eisen at kjeipa at bare bruka at framlega hita ta og det billigast så vi vita när det nok så sørger for at det er nok ta det skal brukast. Färdig mark är för hur snägt ska vara för att lösa att ta om det. Det kan man så finna av. Det kan vara imist. Det var det samma man tog sig om här då i början. Om att vi skulle ha imiska priser allt efter till hvert ändamål. Kvärt och i när man brukar det. Och det ska brötas uppskott. Det blir bara större kipan, det blir bara en skatter. Så man skulle veta, alltså det tar tid att bröta ting. Det tar tid att och urslit är nu här är bara en priskrav. Här är några kuntar som klara som har sagt vi ser att det är läge till kunna bröda vi kunde ta till kunna nätet powerhopper. Men det ständer omkastan i här att jag får brilliant sen för det. För det att jag vet att det till se om att vi kan regulera. Så spurningen hvis vi skulle ha en pris ojämna eller som vara etcher till att göra det som man vill ha. Och så gör vi det skipan. Så länge att folk uppfattar det som rättvist. Och inte färda in och säga ja men det är bara något för som folk lejer och sånt där. Det är att ta som det finns det och ända vad det är göra pura grejt. Det kan väl vara att den grundläge som är för att få en billigare pris är att den skipan ska kunna slöttas, ska kunna reguleras. Att här är den objektiva grundgivningen för att få en billigare pris. Om det så är vi skipan till Vidarsbo, det är pumpskipan, eller kvärt det är, eller vette, upplöjning av bilen, det är inte avgörande. Det avgörande är om det kan styras. Och så kommer jag härifrån. Det vill säga, det är det som parten här, om hur man kan balansera och bara en lejon här som passar. Och i så måte är ork och gamslan virkar avvegarvis som förbruk och framlägsla och veiting i kipan. Här är inte moner att vi och när det är och när det är söla. Alltså när det är söla och käp och när det är och när det börjar gamsla. Einast moner är ganska för eida. Vi ser vad eida inte nejda rocken på det. Ganska göra det korsna. Men annars, gosses avsett på en rymliga priser. Det är inte öliga nekv som kunde veida innan den marknaden. Det är inte nekva ställen man kan sätta kipaner upp. Det vill säga att den avmarkande faktoren här är hur hever röjratten av till länden som heter ska göras. Det är inte sälja nekv som kunde det.
Kvart är så en rimlig pris att sätta, så man vet hur det är som för åka av. Som sagt, det glädje här att det är en felaktsverkatlan. Det är resten till avgörande för att det ska lyckas. Det är resten avgörande för att det lyckas. Och så spårningen är så om ändamål först. Och så lösner innanför det ändamålet att han och till avgörande. Tack för det. Takk for Wilhelmer. Vi tar tog til en spurning ur salen, hvis jeg har en spurning. Er det noen spurninger ur salen? Så har vi en spurning. Nu er Peter Jørgensen van også nekk inn i at vi er styra ötlun jöknun ein marsna, at det som marsna styra at det forbruket var stort etter tog. Og du er inne i en øren aspekt vi prøvstyring, nemlig at imist forbruk skal ha imiskan prøys. Altså, orska til opphidding er en prøys, orska til andre ting er annan prøys. Hva mener du kunne være rettere, eller hva er den beste maten å få orskene balansere jøkna marsna i førjon? Er det så som Peter nevnte da, vi at man hever en marsna tøyma for tøyma, eller at man hever imis forbruk for imiskan prøys. En stor måned mittlen Førja og Danmark på samme måte. Det er skatter og avkjøtt. Den store måneden i Danmark er skatter og avkjøtt. Så her er ikke den store måneden i Førja. Så det er, hvis man vil det, så er det en prøyser, det er prøyser av kjølv og strømmen som vil avgjørende. Og om det er vil råkna som jeg vet ikke, la meg si det på denne måten. Tog at du har begge ting hava 4 måneder å vanse. Det blir vel til å koppla det sammen. Du kan eisen si at til dette endamålet treita av at vi kunne sløtja og dendra på tøyver og det vil si til opphidding kan det komme til lagre pris. Det er jo samme virkna og krever som at hava imiska priser mat og tøyma for tøyma. Det er en spurning om her skulle ikke selja nekvar ender til åren prisjavnbauer korsene. Takk for Wilhelmer. Ja, ok, Hakon hever en spurning her. Den var nok så kjøtt nå. Ja. Det er bare en oppklarende vimersing. Her er 2 forskjellige marsknader. Den ene marsknaden som Peter tog seg om, det er i for neten om å kunne framleie og bjøre inn og gjøre framleisene så bøylig som mulig. Hatt det ikke priser som er ute brukerne. Det som Wilhelm tog seg om her nå, det er priser til sluttbrukerne. Så hatt det er 2 forskjellige ting. Ja, bæjo. Tog det ber eisen til at hava en som selger til sluttbrukeren. Den selger en part, det det slæ av sluttbrukeren, som gjør det samme, men annars samt. Den neste framløvehalderen er Terje Nilsen, og han hever i utskriften Grøna Kausen. Terje Nilsen er Tjassev, og hever vi haft nekve vindorskene å gjøre, og batteriskipan og huset å gjøre, og få mer vindorsk inn i førjen. Gjør så vel, Terje. Ja, takk for det. Gå an det tid, og takk til fyrrøkene at Sevar på i vidt lette tiltaket, og avverst. Jeg må fortelle løsner om Sev, og om, eller mest kanskje om disse grønne kausene, og i store høyla kom inn, og hva dreier oss jo om denne kausen, kanskje en alløsning av henne, og jeg synes om hverandre orskutskjelter, og hver avbjørnger har vi at integrere disse variable orskutskjeltene innan nettjåkon, og lydsynder og holdt stått om orskutgåmsler, og så nekker vi tørslig atland som vi har av det grønne kausen. Hvis vi lykker å takke en alløsning av disse grønne kausen som vi vil snakke om i en av tog, så var det så at i oktober 2014, i samband via vindmiller oppe i huset, jeg var tikkner i Akstor, så annonserar jeg seg disse grønne visjonene, grønne kausene om at vi i 2030 skulle være 100%
grøn og elorsko framløslo av land. Og vi kan si at vi tar med framrokningen som sevgjer, så tenker vi hatt fire at ødt oppbytning av landet verur øysene grøn, og vi drakner vi at det var gjørst vi hita pumpen, og at alle flottninger av landet i øysene grøn. Det er altså vi fyrrøyga til at en del elektrifiseringen for fram, som så ikke har noen store avvirkene til noen politiske instrumenter skulle til for å få folk å lette om, men vi skulle nok klare at det har gangen alltid ta det kjem. Det som så hent etterfyllende at samgången setter ut kors til akkurat samme målsetning om at vi i 2030 skulle være 100% grøn ved elframløslo av land. Her kjennes så også at vi minst alle helten av setusen og bygningen skulle være oppbyttet ved grønere orsko i 2005, eller innan 20 år, som i 2025, og så at man skal etja til grønne orsko til flytning av land. Hvis vi så hittar etter, så framskriver vi så orsko nuslene, at her noen stappar som viser det som vi kallar til vanlige elnuslene i hushalden og i vindene fram til 2030. Vi råknar vi en vøkst av cirka 2% om året hvis vi lyder 8-etter, mye til 8-tøyene, så det gøyere løy, velvitende anker året har vært måned hakre og anker året har vært lakre. Og man har til å legge vi så orsko til oppbygging, og som sagt, vi kan gå fra til at folk for å bruke hitapumper, gitt ødler bevisst om at en orsko-effektivitet, vi får 4 ferner til ut som ur en hitapumpe som vi bruker og kører inn i henne. Så vi kommer å bruke cirka 100 gigawattimer i 2030 til oppbygging. Ødel hushold. Og så kan vi også at alle biler kunne være eldrivner i 2030, og det vi just ned. Så sammenlagt vil Orsko-Norsland i underkant av 600 gigawattimer. Hva det så for Orsko-kjelder vi suttje fyrjokkene vi kunne bruke og just ned Orsko-skipene fremme. Hvis vi lykker til ja, nu lukkar takk avbjørsen først. Det er ikke bare å si at nå skal vi være 100% grøn. Hva gjør vi? kunne køre en rikko av vintjen. Vi kommer alltid til å lukke løt. Vi kommer fra oss her at man sier, ja, men vi kunne bare ha 25% variabla, eller varierande orsk og framløsel innan det til oss. Det flott nek opp etter, og i form av, det finnes jo noe tøkne, vi har vært rundt og modernisere ødlokkere versk. Så i det kører vi mengen oppi 30%, og vi har vært, man sier, bare uvindig oppi 45%. Og til jauna vi sutja at skipan kører 100% grøn vid vatten og vind. Men vi skulle langt opp på 100%. Hva gjør vi så? Vi tar ikke så kaplarna du på som vi så i framløven fra Energinet DK. Kjoltbarnholm, man sier det bare øyla kjolta. Kjoltbarnholm har jo kaplar. Da tankkaplen fer som både sløsja vindmøller. Men vi klarer oss sjølve, og vi er absolutt positive for at vi kunne klare oss sjølve. Her en trobladj at her vi er jaun også av vinteren. Ikke det vil vil ha en rymlig kvalitet og stikkandakt tjåkon, tar vi opplada iPadar og kvarsta søgnon. Og hvis det som kommer stikkandakt skal være lukka som vinteren blæser, så har vi også en større trobladj. Her ser vi inn sammen vi øren og gjørstene batteriskipan. Man kan si etter et demonstrasjonsprosjekt, et omedelig veletna prosjekt. Her sørger vi at vinteren her 20 sekunder mittelig kan stappa. At vinteren varierer som vi alt vet at vinteren gjør i fargen. Batteriskipan vil rei og noen kompenserer for i øyjavnene. Og det som kommer ut av nettet til den grønne linjen her. Hatt øynløsjen. Noe annet er så til at vi misser noe, og jeg pyrkjøper øyla teknisk, men tar vi nyreglerer og ganske avmonterer okkara fossil og versk, så misser vi noen systemvøydninger, det er vi energi og kortslåtningseffekt og liknande. Her kunne vi et øysenløs. Med til annan så har vi vatnorskan øyla gode kvalitet innenfor akkurat her, men vi er også nødt til å sette noen, ja, her har vi så ganske meldt til ganske noen synkronkompensatorer. Det var det som Peter fra Energinet DK nevnte i øysen. Det er noen komponenter som skulle angjette i form, eller i takt ved at vi avmonterer eller utfasa det oljerikne verst. Hva er det så for orskokjelter? Jeg skal ikke komme og skrive noen av teknikken nå, men vindorske avgjørst en utrolig god orskokjelter for vi har en rikve av vinter. Hun bare øyelig avstå. Og mengen så hører vi å få spurninger, hvor setter det ikke bare vind opp? Og det blir nevnt også i hese forum 20 megawatt først og fram til 2030. Det er just noen mån. Vi kan ikke her. Det er en simulering gjør det med i Stockholm. Vi sitter her, vi tar vattnorskene, så har vi vinden, og så har vi olje og reion, for å bruke fremme til 2030 ut den svarte linjen.
Og her har vi prøvd å sette inn 20 megawatt av vinter annet hvert år. Hva betyr det? Det betyr største ikke så nek. Vi kom opp av 25%, og så synes jeg bare at her, det gråa her til spittlorsk. At det orska så fint spitte, så det kommer til å skåre av det. Så jeg tar vindorskan, hun framler så nek, timer av døgn, og kan vi ikke ha bruk for orsk. Så at installera bare vindan i etter, gjør ånga møyning. Det skal gjøres ved kyl. Så kommer vi til vattnorskene som er en ometelig god ressurser i førjen og øsene. Og her kan man si at vi har erfaringer ikke bare se med førje folk. Vi vattnorsk og holdt 8 fra 2021. Utrolig god og støv og tøkkene. Men det skal være vattnebygging nå. Og det er det ikke alltid. Vi har sommerperioder oppe i 30 måneder kan vi ikke ha snakket vatten. Og så sjøavfall, som er utrolig avhåverst hit etter. Her oppe i vinstra hjørnet har vi en tekning av det første åtta samfunnet kan man säga, og hver vi setter over inne og kanna hva er orske mølegane i 4 og sånt, og det viser til flere støy som er ølintressant, det er ikke nær etter. Og det som er ganske øysintressant er her, og det er vidt alt som har en båt og ganske flere vi, at det er tøyermessig moner av rasjonen i 4 og sånt og fargen, som betyr at hvis vi setter sjøfast og blir nye i med støy, så har vi en orsk og alt døgn. Det er en orska som vi kunne råkna vi 100 fram i tøyene. Vi vet akkurat når den er taks og når den ikke. Og så sølårskan. Og jeg sier det stadig folk det som kan skal trekke på smulbandet da man sier sølårsk og orskeskibande fargen. Det er høy møyning. Og det er gjerne. Her så jeg oppe vinstra hjørne søltøymaner i fargen og et mye søltøymer per måned. Og som det sutja, så skal man holde ferie i maiman. Det her er det mest søltøy. Men lykka mykje, årsaka her, jo det er meg. Men det som er interessant, det er, man kan si, korrelasjonen og i middelen, det samanfattelig i middelen søl og vattenbind. Det kommer alltid til å man lukkla løtt. Hva er det som gjør at sølorska er blivet interessant i fargen? Det er den fattlande kostnaden av sølorska skipene. Vi ser ikke her at sølorska skipene er fallende holdt 30% i prøyse årene fra 2008 til 2015, og bare i fjør fallet den orske tøknen 16%. Nu er det knappt blivit ordentlig, høyest vi vet at vi kommer ånga det framle og lykke nek som er gjerne i Kalifornien og Arabien og alt det forskjellige. Men sølorskene fargen kan gjøre oss orske og vinter og vatten annars ikke til steder. Og hittar vi så etter sammenfattelen, så har vi det her sølorskene, mest om sommeren, lyt i ånds om vetren. Men det har vi så hatt for at ja, men her er bial affall i årene 2016-2015. Vi synes at her er mest om vetren, og ikke så nek om sommeren. Og akkurat det samme vi vinteren, til nek vinter i vesterholdene, ikke så nek om sommeren. At det øyla, man sier komplementert, passer øyla sammen, og så nyast har vi sjøavfallet som er alt året. Kan kalles som en form for baseload. Det kan vi så, og som så heter døm i atter, hva vi sier vi har framrakna av orsk og nuslene. Nu har vi brukt alle orskekjeldene, ikke bare vind, og vi synes at hvis vi tikker på prosentparten her nere, så kommer vi måneden skjøter på 100%. Men jeg skulle løse at her har vi sett en pumpeskipan inn. En pumpeskipan er absolutt vital i en framtida orskskipan. Og vi begynner her før 2060, det kan godt fra 4, det kan godt fra 17, hun skal timast rett. Men sammen om til ser man at men solen ikke minner, hun fyller kanskje på årspass, ikke nek, men hun er til stedet akkurat her løtene vi har bruk for. Da er vinter og vatten annars ikke er. Og så er syndrom orske gamsler, som er ometelig å ha verst. Og øysen tidser imot til hvordan vi bygger ut ved det grønne orsken. Jeg tidser noen grafer ut ur sånne dokumenten som heter sammenfatning av scenarier for energilagring på færene. Det er et dokument som er tøkt. Jeg var orska hevet alt det, ser vi da nok øysene, at det er et allmänt dokument. Hetta viser at hvis vi fra nå av fram til 2030 bare bygger ut ved vinter, og stadig skulle være grønn ut ved 2030, så har vi et hørv en orske gamsel og 3 gigawattimer. 3 gigawattimer. Hvordan er det her hvis man skal tenke i relasjon til reservarstørrelser, så kan man si at man kan gå med 25 gigawattimer i 300 meter hatt og cirka 30 millioner kubikkmeter. Dobbelt størst som øyesvart. 25. Hvis vi har 4 for størst som øyesvart, minst av det, men det skal være 300 meter hatt.
At det kan man komme att til, vi ikke akkurat nu etter el. Der kan vi så legge sol inn at treet, ja, men så kunne vi fære ned 45 gigawatt-timer. Og legger vi så sjøavfallet inn at treet, så kunne vi fære ned 22 gigawatt-timer. Ergo, vi at bruka der orskekjeldene atler, ikke bare fokusere på vind, så kunne vi minka måneden om orskegangstene av sjåk. Da tørven av framme mot 2030. Så kommer det til utørselig atlander, som ganske fleste har sett av Nudjøyton eller portalen i Joar, så ser vi ut ved en atlan i Joar, men her i Sorøtene, hver vi malte vi til å sette 6 miller opp i 2018, og gjerne pumpskipen mittelen Myvatn og Vatsnesvatn i Botne, som skal være aktiv i 2020, og så at det tar å sette 6 der neste opp, så her tøker også i 2020. Hende atlan kan spære oljenøslen i Sore, eller oljenøslen i Sore fer fra 6.000 tons som dyrer 2.000 tons, og vi kom opp på 45% av hverandre orsk i 2021. Sjåan det nekka 30 fyrst atlan i at øyer og så videre gjør løyver og myndløyger. Da ser man nåran 4, malt blir til å sette 12 megawatt opp neste år, og simuleringar jokkon, eller utdrakningar viser at vi kunne avsette 26 gigawatt pointless i netten, men det er spittlorska på 11 gigawatt, men vi sparer 5.500 tons av olje, og sammen omtidje så er prisen velbøylig enn oljeframløsland, oansett om vi misser sin orsk. Men handan orskan, nu börjar att preparera orskeskipene til denne pumpeskipene søyten her. Vi skulle jo bruka spittlorsk da. Somleis hever hentan verskatene nekka treiter at vi slipper inn av økjer og at æveren myndløkker gjør løyve til å sitte opp. Og som det sørste i hesson så har vi i okkar utdrakning valgt å bruka øyla konservativ tøl. Ergo så kan det godt bli oppad bedre i så tølen som vorste på en fram og undan. Så vi da baserer okkar utdrakningar på det som vi er i 2016, kan vi ta et absolutt undermiddel både i vatten og vindorskår. Så det kan nesten bare bli bedre. Og jeg vil se at en marsk som vi skal ha maks 30% av vindorskår inne. Det som er instantaneous penetration. Så tilregnet for å se er at vi skulle gjøre en skinsamme utbygging av hverandre orskskjeltene, og at vi bruker atler, og at gjøre den nye uiløvene rettstundes, at vi ikke leiper fra med av, og gjøre store uiløver. Vi vet ikke ordentlig hvordan fremtiden ser ut. Vi vet helst ikke til voksen og elnøsene som vi tar oss på. Det vet man ikke. Og selv om vi er teima uiløvene rett, så trykker vi kunden en forbøylig en pris som gjør det. Er vi gagner i det atler, da jeg sier atler som var inne i prinsippen av sol og vatten og vind og sjøavfall. Og vi bytter orskegangstene i stigen, som tørveren økest, og at vi i ødlom tog vi gjør at det er etterlig til veitingartrykt, omkvarve, budskap. Takk for det. Takk for det. Vi får ta om spurning og salen, og lukke Arjen ta spurning og salen, at jeg spiller selv altså, til nok så større kontrast mellom det som du legger fram, og det som Peter Jørgensen legger fram. Her han tåser om at man leter utbygginger og ting henta etter, godt nok etter en politiskare kaos, men etter marsjen av 16. Og her, hvis jeg skal si at det er sinter, jeg vil si at det er sinter planbudskaper litt sovjetaktigt hoksneråter, her man har et fela som bestemmer at så det skal samfunnet innrettes. Så det månen her i midten er øyelig større. Hvis jeg tenker døme, så nevner du sjøavfallsorske som er en øyelig dyr orskekjelda. I det, ja. Og at man legger opp til at folk skulle velge hitapumper, og ikke skulle velge ære løsner. Nei. Og at SEV skal velge nær i gamslene skulle utbygge sammen. Så helt noen kommentar til det, altså at månen eller kontrasten er større. Ja, absolutt. Folk skulle ikke velge hitapumper. Akkurat framrakninger kan gå ut på man velger hitapumper. Du kan godt velge å hite opp på en løs. Du skal bare framløye trutja for noe orsk. Du kan godt velge vektningsbiler mot elbiler. Du skal framløye trutja for noe orsk. Ja? Så det har aldri sies kjølt for en orsk og effektivitetsskjønnerådene. Da man snakker om marskene, at det ikke kommer så rent av det. Og han nevner Bornholm. Utrolig spennende å sutja. Men det som var også avhørt, som William vurste til, hvor vil det være nå? Hvor vil bruke nå? Hvor vil starte opp nå? Og her feiler vi, altså hvis vi tikker etter marskene nere, så leverer imisk orskefyll inn, så jeg vet at la levera så snakk, du tar seg i forsøken så.
Men så feiler forsøk. Og hver tredje dag, eller hver tredje dag på at de feiler, men tar tredje på at det står kunne vattne ur norra og sjå og kapel til Tyskland. Det har vi ikke før. Det har sett anker meldt feil inn i disse marsknavskipene. Så skulle folk finne seg så blackout for. Det konsekvensen. Er det spurninger ur salen om? Her er spurninger, så jeg skal komme ved mikrofonene. Madame Terje var det som tog seg trutjaffæren her, hvis man skal ikke hita det bøgnleis. Jeg har gjort en røynt i halvt år. Akkurat 6 færen her. Det kan du sutja ned hvis det er interesserer vidt. Ja, det gjør det bare bedre. Det kjent om det, så sier at du har kopper du på 6 i stedet for 4, skjønner du? Ja. Det gjør det bare oppad bedre. Vi har brukt 3-4 ganske så kopper, og det ganske i lakra leie tar vi ikke langt fram til innan. Så det var bare en stoland kommentar. Ja, her er en annen spurning på en. Og i mye mikrofon for pantaren så kan lykke. Sjøafall, ja, til øyla dorsdakkende jo, men her sørger vi en kolossale utvikling på averingsplan, og vi sørger øyne 4 åkken, og sjøafallsturbiner kommer lekt nye og i prøys som gjør det absolutt kjeipende førjen øyne. Jeg har spørt til Terje om hetta vi at vi tar tjekkast nekker ferier om til å byta sev opp i et nedfella og en framlagslepast og årsøkken til er flere okkon som er politikere halt at det var godt husk og til vi kanskje så fyrir okkon at det tar blir lettere å flytta past av utbyggingen og iver og private uleggere så at sev ikke ensmalt kommunale fellesskap ensmalt stendte vi til øyla tunge store fortsalige arbeiden det er ikke alltid ut. Vi skriver 2016 nå til få år til vi skriver 2030 til bare 13 år. Og da to nevner til dem sjåfallsårskene som en parste utbyggingene, så det er vel eisende rettlige kostnadmikler utbygginger. Jeg vet at jeg ser ikke nomt så vel om man tar seg man bytter fellet opp, men hva kunne du sagt om den parsten hvis man husker seg at man flotte parster av disse utbyggingene eisende ut til ånder? Jeg halte at Bjørst, det var panel at han avhatter, hva jeg halte man kanskje kan spille om politiske spurninger om å splitte sånt og ikke. Men det har vi bjørt seg fram, altså det kan man i det. Vi har haft 2 vintersko på, og jeg halte absolutt at ja, men det halte ser var ikke mot. Ja, man har vært opp med det best med en vind, som man sier. Og det er nok en øtlende vi får det så bøyde som gjør det. Jeg halte at det er svære synd, men jeg halte lett den politiske parten av det om det skal splitte sånt eller ikke bøyde til panelbord ganske sånn, ja. Ja, takk for det, Terje. Vi må gjøre programmet nå. Den neste fyrlesehalderen er fra Hendrik Ekholm og Finn Jakobsen fra Magden. Hendrik Ekholm er sjørig i Magden, og Magden er 8 av fellene som gjerne vil melde seg inn av grønne orskobanen, og være framleger grønne orsko. Det er sånn at som tar fremtøyer orskoveidere rolle, som er færre borste fra oljene og være veidere av grønne orsko i førjen. Så Henrik Ekholm er den fyrre, og som er skyldet så tar det taletøyene, så Finn Jakobsen kommer 18 av. Finn Jakobsen er tekniske løyere til SEV, eller tekniske kjører til SEV, og er nå tekniske kjører til Magden. Så gjør så vel, Henrik Ekholm. Ja, takk. Takk for det. Vi atla at bruka tøyene på hitja sender etter gussi og vi suttja støvene og orskmarsnene i det. Helt reelt. Hitja ton atlanen som fyrirligja, hos konkret er det og hva er snakk og hva er atlaner og hva er på inn i tøyerhorisonten som vi har til 2030. Og så har vi nokkur oppskott til hvordan vi kunne spille prosessen opp til senast. Så at samgången er øyla framsynt. Vi skulle hava all opphitting i vår verand årskjelder 2030 og 2025 heltene. Og brennjevne fra Ekføren skal også komme på verand årskjelder. I skilja landa sev atla resten jeg flytta til 30% som kommer fra størbilen i fargen av diesel i størbilen i til elbilar. Det er så det øyneste oppskott i høymen som vil ha størbiler i el. Det er ikke andre som tror på det, men lukka mye tog, det er en detalj.
vi skulle røkkes malen på avgåst 8 og 13 år. 8 og 13 år. Og det merker vel at nækker av sånne atlanen som man snakker om er fullkomlige konkreter. Så det er teka av almindelig lunch og utbygge og implementere. Atlanen er framsynt, hun er god, og tryggftig løy. Det er fantastisk å lese gjøre. Men jeg spekulerer omknare på hele politiske myndelagen iver høver sett seg inn i hvordan stor han oppgående er. Altså hva det egentlig er krevst at vi gjør, ikke snakke lagt, men vi gjør. Jeg er ives nok så større enn utøy, men så er det så godt at Sev sies ikke ivast. Terje sier til at det er som så ikke problem å få et her implementere i 2030. Sev var det første som kom vidt døy, og politiske skipene til opp. Og i halvdel atlander enn NFNR er gauar. Men hikker man etter tar man utøkelig verskattlander som skulle teka oss fram 8 og 13 år, så er det helt av almindelige foar utøkelig. Det er for nekv spennende gransking fram av Sev og Ærastane og en NFNR til ordentlig godt av onkel gjør det. Men jeg så ikke lyd utøkelig. Og hytja vet så er sånn åren spurninger som Bjørs nevner vi her som er almindelige interessante spurninger. Sev kom ut ved en tøyende skrive så la oss gjøre førjer Hamsins grønnaste ødja samfunnet og en NFNR døyligt at man har visjoner. Vi har bruk for det. Okkara interne serføringar og okkara eksterne rådgjøvare vi serføres ned, hukt og etter ned rundt leslige metingene som kom her til, og stedfeste at det koster minst 6 milliarder. 6 milliarder opp av 13 år. Og det har vi så til knappe milliardene som vi har brukt i tungalversen i Sunte og Vaje, så er det skjei. Og man nesten hodet sier som sier milliarder millioner, men det er altså rymelig penger. Oppa 13 år. Årsskiftet kostar her cirka 6 milliarder, og vi skulle fære fra framløya 130 gigawatt-timer i hverandre årsko opp og gav 600 gigawatt-timer. Jeg vet at Magne Laksafoss har vi jo sagt mellom 1000 og 1500. Jeg halte han råkna oljeløsene bøgnløs til Orsko. Terje viser av koppvirer. Det kan man så alltid diskutere etter og fram. Det som man ikke kan diskutere er at oppgaven er helt av almyndelige stør. Den kostar helt av almyndelige negg, og vi har 13 år etter. Da i råkna vidt man sier værende Orska, så mener man værende Orska. Så er det ikke marsnarføring her som man kallar tungolje produsera elektrisitet for grønnorsk. Dette må være ordentlig grønnorska, og det er mest så cirka 15 vindmillunder som tar i huset igjen på 13 år. Jeg skal ikke være negativer. Jeg halte at visjonen er gauar, men jeg halte onkeltøyne at onkel burde teska politikeren i øyra, onkel Rajan Stoner. Altså, det kostar meg. Og konkret er ikke nekva båren. Hvis vi hittar hva støvan i orskemarsjonen er det, så halter vi at det er rundt lengt av mål fra dagsens orskemarsjonen til visjon 2030. Altså faktum er, som vi nok kanskje gløyma, at Magn og FO er så nekta største orskeveiderne i fargen det. Om det er så godt, det er skitt, det er så sikkert nekva meningar om. Men det er bare fakta. Vi standa 4, om man fyrir 40% av veidingartsiktene av føreskar i orskeveidene. Magn og FO. Hitja vi etter elframløsene i bruket 2016, så er tungoljan anlite på elframløsene. Tungoljan nummer 8, her som flest gigawatt-timer kommer av elframløsene, vatten nummer 2 og vinter nummer 3. 50-50 cirka omkring værende orsko og fossilorsko. Og jeg legger ikke uikus nek PR-tiltøk vera fram til, legger ikke ofte vi halda råstevne, men tungoljan er graf-skyten, hun er vandamidjel, og hun er neggskytnare og mer dolkande enn en gassoljan som vi bruker hida vid det, og det diesel og bensiner som bilene bruker det. Det er bare faktum. Jeg på ikke kjent nøkron, jeg sier bare, stedfest bare faktum, at den oljen er så skyten, at hvis den ikke vil hita, så stadnar hun.
så är det en stor klumpar av massa. Och I halde ösen till att hvis vi skulle komma vidare i så må vi geva som snacka som om att tungolje framlagt el I grön orska. Det var nämnt i höjlen. Hitta på stolen som man tar sig om nu. Koppvir en 4 månader. Absolut. Men vansen han att to östjur muskelna av tungolje. Och det är bara CO2 problemer vi får. Vi får stora elbjörngar vi har långt svavel dotching I färjan. Hon får bara ökast. Och svavel dotching är inte spela vi. Så vi snackar om färjan. Säker ökje I EU, det som vi känner att det borde slida upp. Det störst sjöökje vi akkurat parst av höjden här som tungar är förbi. Ökna svavel dotching. Det svavel man fokuserar på. I Norge är trubbel för färdselsoljorna. Amerikaner för bjöarna nekvastane och så går kineserna börjar för bjöolja. Kineser börjar för bjöa olja som vi kallar för som framlägger grönt el för. Och I halt att det är en viktig realitet. Det ligger mycket för att hända fram över. Atlanar som ser över atlanar som andra hava. Det han är vi må huxa om framlägsla av gröna jorsk. Framlägslan till här I lidsen ligger. Affära är råta runt vid imskon hita pumpestol och diverse alltså. Han nittar inte. Han nittar inte. Ta flyter ju inte. Och I halde till att det här är att vi måste göra okkurst markeringar. Ja, finnas så slä. Men skulle komma vidare så halde att man kanske ska ta läggvatak. Det är vi tar kanske svårt donal helter. Det ska skiban se och för fråga oss ner vi att markera så öjligt att allt är grönt som man ger och nu är det grönt och fortälla grönlandaren det att om 13 år så är det grön ta faktum med det att prognosen på tungolje I färjan säger att det är ökast. Det är kurvan om man så eller så kurvan går upp efter prognosen. Och det är bära till elframväxt. Så hatta är som så stövan som vi söker. Men igen, vi sjånar gåar och allt det öliga positivt att vi har en stånd som ser som hur vi sjånar och som vill något som granskar och I himmelskap. Men hittar vi att synter efter kväfire atlaner lidja så det så inte det helt stora. Men skulle vi upp från 130 gigawatt-timmar upp av kanske 600 eller som Magnus Laxan var 1500. Det tycker kanske mer på att det här som 600 gigawatt-timmar här. Så tvär vindmöllonder gåar. En pump storage verkatland så rökt är gå. Och en pump storage verkatland så ser är gå. Så. Vad är det konkreta där? Men det är en viffhandlingur. En viffhandlingur I årsskiften fram till 2030. Det är skritt av løgene, men det er ikke engang størst fett. Så lengt vi fra vi sjøen 2030. Sjøvarfallsorska, ja, til at testnivå I det. Jeg skal være I årsnøyden og se at det er testsentrum der. Til at testnivå I det. For vi prøver for at du jo, det er for ganske opp, for ganske ned. Det koster en form I det. Solorska, jeg skal selv arbeide solorska og Arne Konferger. Ja, det er en sterk grønn og skjermerende teknologi. Men det noe konkreta atlaner att implementera solorsko skibaner I färjan för att det kostnaden för skulle det vara vi har 8 och 13 år till ordnat det där. Jag håller till ett rymligt krav att se att ser ska ordnas själva. Jag håller att fälla som mag och andra som är privata marknaden borde teach och av pasta bilderna. Så sev klarar inte årsskiftet. Sev klarar att vara donald fälla som det är I det. Att trycka och strömmen. Att framlöja och göra granskning. Det klarar bara inte allt. Vi måste ta läggvat här och hjälpa oss att till att komma härifrån och här till. Det är ett risarbete. Jag har lyckats få att finna att jag några tålen som vi underbygger och på halvväg. Så vi skiftar lyckats. Ja, kom den, og det som jeg skal bare lov å si til nøktøl, og nå at jeg
flere tøllen, og sånn at jeg var i verden så sampakket jeg vi grafen til Terja. Her en framskriving av, så vi synes jo da, orske tørvenon, eller orske framlastene, eller orske framlastene fram til 2030. Måneder mittel det som Magnus sier, på opp til 1500, og her, det Terje Eisenvata, at vi var sammen vi myndleggene, og diskuterer hvordan kommer fremtiden så ut. Og det 600 gigawattimmene, det basert på at man har flotningen, og man har opphittingen, og at hun basert på at öll opphittingen er via hitapumper, eller effektivere hitaskipene. Så leis at det ikke bare beinleis iver fra tog oljenuslene vi har i det, som kanskje Magnus Atøl sier, at vi bruker, hvis vi fremrøk skriver til forbruket av olje i det, så vil det her 1500 gigawattimmene. Så vi er ikke forfølgelig åsander, det er bare spørsmål hvilken teknologi man får velge til å nå mål. Henda framskrivingen, hun sier så at fra søvletølen fram til 2016, så blir det en jøvn og støve marnusla, og det er en større framlasla som skal til. Og det som vi tar der, vi ser hever vattnorske og hever vindorske som er røkt, og det det grønne og vattnorske nett. Tog det at hvis man ikke gjør, bare sitter hender fra hånd, og det ikke kommer mer, og man får innføre hitapumper og ære skipene, så vil tunganløsland vekse. Og år for år. Og det synes jeg langt nå, at for år fremover, så vekster, og det vil si at de tonsene som vil være av sundt i veie, det økest. Tog vil tunganløsland økt de kommende år. Ser vi om sånn utbyggingen, og hvis man fyrstidler seg til at myndelagen, det er politisk myndelagen, eller omsetning av myndelagen, ganske heldig at nei, at oljenusland skal ikke vekse, at man får se det loft i hvordan ekva tungøyler man kan bruke, så begynner det langt kommende år, at vi har tropleggere til det reie her oppe, og det er økest år for år fram til 2030, hver skal så hæsen orske framlast parsten kommer fra. Hvis man fylter visjon 2030, så skal jo oljenusland minka og være helt borster 2030, og tog det gjort henda grafen, og dette som til interessanta, hvordan få at hæs orskene til høldar. Om vi og hessen dømnen sier at det er bygd der, eller at det er oppsett der 5 vindmillunder, lykka som den i huset så får det få en alt større parst av vindorske. Grunnen til at det er så beskjed at det er bare 5, og det kan gå 3 i midtelen til ekta som Terje Eismer nå. Man er nødt til å få det tilpasset til skipene, så leis at systemet, det ser som tar fra dansk eller energinettverden, ja, at skipene køyrer sammen, så at det er mulig at ha det. Men eisen vi 5 vindmiddelånden, så er tørver av stadigvæk 100 gigawattimer fra Sundsversjonen, og det er stadigvæk 170 gigawattimer som ikke noe løsning på. Røkt er framme, og ser eis framme nå ved pumpskipen. Her er altså lagt pumpskipen til røkt inn, og hvis det blir til, så skal det gjøres. Det er mest så at vi tar vattnorskene, vi tar 100 gigawattimer fra en pump større skipen, og vi tar stadigvæk en 105 vindmillunder pluss det veran som men framveis det en 150 gigawattimer som må framlegges av sunte og i vei. Sjårfallet, som nok til omkring førjer, ta den teknologiske mennesken i kommet, og den kan brukes, så får man selv etter tøy. Her det så lagt inn, det som man kan umynda seg av det være. Men selv vi ødelhesten her, så standa vi i 2030, kan vi mangla 130 gigawattimer, og da har vi brukt røkskipanen, det som man har hørt på milen, og de framne som har vært til kanskje 1 milliard.
vindmillpastren til kanskje 5-20 millioner, og hva sjøverfall kommer kosta til. Så bare vi framlagssynet tottar på en littler 2 milliard, og vi nå ikke amal vi ødeltegn penger. Tøy det hva det store avbjørnger i Vision 2030. Tøllene sier helt klart utføringene store. Tøy og til alt det så leis at det pengene som bestemmer i samfunnet sjokken i dag. Her det første samfunnet er det allmänna, SEV og det private. Vi høver disse pengene til en 6 milliarder som skulle brukes bare av framlagssynet og forbrukssynet. Det tøkker i samfunnet og tøyen tøk til det. Så som sagt, til bare 8 år til helten opphittning skal være konverteret, til 13 år til alt skal være. Så det pengene tøkker, eller tøyen tøk til det. Ja. Vi halda til at dette vil tro på noe, ut fra de faktum som vi da presenterer. Men vi tar noe på hvordan man kan komme långre og på sin styrtid. Og her elvadingarloven rymlig av tødningar mykje. Vi halda at vi har brøyta elvadingarlovene. Som matar kan man få mer dynamikk og mer kappingar for inn i førska elmarknaden. Så at vi kommer nærre på Vision 2030. Vi vil stadig komme nå anna, men vi kunne komme vel nærre enn vi verande skipa. Jeg halder det skal være møvelet tja donalion, privat og fyrtøkken å presentere noen prosjekter. Hvis det borardig, hvis prisen leie, så kan man gjøre det. Vi så hva hendte ved sørste vindmiddel utbøye. Det var et elgestrøy, og man brukte aravis og vindekærnevnden, og man karte avgjør tja vindekærnevnden om det samme malet. Man bruker ikke tøyene rett. Vi tar 13 år, vi skulle bruke 3-4 timer hver for vindekærnevnden, vi skulle gjøre en vindmiddel, så vi trobult. Det betyr ikke at Angvar Hannes og Jannes kan breste vindmiddelunder opp og charge dobbeltpriser. Men vi må finne en løsning som gjør at det ikke tek så langt for å bygge vindmiddelunder. Jeg halte til at vi skulle hytja et utlandet og vi skulle lusta et dem fyrlesalar som har vært her langt i det. Det må være møvelet til fyrtøkken, privat og fyrtøkken, å framleie grønt elen av nettet og selja det beinleis til sånne egne kunder omveis til allmänna elnett. Det må være mulig at det øynaste måten vi kunne få en ordentlig dynamikk i en av marsknaden og få kreativa og gode brukerløsninger. For hytteren om åkken hva hentur ta ut av privat og komme inn av marsknaden og i samstarve med en sterskon allmenn etterlide og sterskon allmenn stånden som vi har til oss hørst om her på Jan. Så først alla möjliga lösningar som gör implementeringen av som gröna lättare. Jag ska inte nämna flera, jag kan bara till döms nämna till vi att du säljer el, du kombinerar det vi hittar på solo eller leasing, du kombinerar service och pojta, du kombinerar sågar kanske elladdare hemma vid hus, du packar det samman i gåan packa, för folk som har betalat på den vägen, det betalar det, för folk som inte har det gåa cashflow, de kan betala outgöld. Du kan styra så allmäntliga negg i som marsknaden, men det krever til at det private slapper produsere nettet etter noen forskjellen som myndeløyden setter og selge det beinleis til egna kunder. Og hvis man tror på at det skal bli hytja rundt om på hva Men, vet ikke at når han skulle så hører man ta seriøst. Og som jeg sier, Johanne, vi kjenner alt vet ikke at vi standa for vet ikke at sammen med F og i 40% av første årskene. Det er ikke noe å ta latt, og det er ikke noe sev til latt, og til østen godt. Men sev megnar vel at tekka seg av veidningatryktene høyast under framlegna nett. Hvor skulle man ikke ta det rikker alle ærestand? Sjalt om man kjører en kapel i middel. Det krever lover, og det krever strengt etterlid og strengt krøv. Og ikke nivån til. Men det krøvene må være objektiv, og ikke være forhindrande, bare for å være forhindrande. Så hvis man vil behalta et allmänt monopol, så det å si, men ikke lese gjøre, du vet ikke at det er vant. Men det halte ikke at jeg har mest å se vi over hever til ambisjoner. Jeg har mest at se hokser og vet ikke at det er viktig,
Men at orskeskifte er øysene øyla viktig for seg. Vi har ikke hørt noe som man skal bruke løsene, men jeg kan øymynda meg til at alt som fører til å skjøte i orskeskifte, om man reker ved sjøen 2030, vil være søte musikker i ørene til seg. Jeg vet ikke, men jeg øymynda meg det bare. Det er ingen trobeløy at sev framhaldende være sterskere stående. Sev for ikke å være nylig på nærmere mat at man ikke vis ned. Sev for at fortsetter vi utvikler seg, vi har granska, tenker seg av elnetten, sette kriterier for åkne ånder, og så går øysene selgen av nett. Men, vi må simpelthen syrja politisk fire at æra fyrdøker slipper inn av nett i framløya og selger det sånne kontar og presentere sånne kreative løsner for forbrukeren. Hvis vi ikke får flere aktører av markedet, torta sjálv. Vi er 13 år fra visjon 2030. Vi mangler flere 100% eika av gigawattimen. Det er konkrete atlander som tenker langt implementere og planlegge. Det er fyrlig ikke ordentlig. Tror nekker inn her i verden at jeg leser gjøre på 13 år alt det der? Ja, til point. Jeg trykker jo på at hvis vi gjør det her, så kunne vi komme rymelig lengt. Det gjør ikke verre gusje. Vi må lytte fela, vi må betala rokningsne fela, og vi må samstarva allmänt og privat. Sev, orskemyndløgjen, politiska skipanen, og så må vi privat og fyrtøkker teka i egna varm og sia at det er rymelig at vi vil hava sev, at løse alle oppgavene, vi må vinna banan og hjelpa til. Takk for det. Takk for Hendrik og Finn fra Magn. Jeg har noen spurninger ur salen. Ja, her i brev. Jeg er Hans Bjørn Johansen. Jeg er kappingarneitel til Sev og fjærsidetile. Jeg var nødt fjær sammen med Kuppasberg. Nå sier Terje at jeg kan spære 400-500 tons. Jeg kan i Kuppasberg for alt landet spære 45.000 tons av olje. Halvere oljenøsene vi er helt, og samme oljerokning. Og her vi har sett en chans å kappes vi med hvis jeg setter det i gang Kuppasberg. Takk for det. Jeg har en spurning, og det var til at jeg nevnte noen tøl for utbyggingen av en kostnad på 6 milliarder. Og vi ser også på det husarhalten skulle kjøpe hitapumper, så ligger det om 4 milliarder. Jeg har til råkna kostnaden i bruksøyntene vi i den kostnaden, eller det bare framløslige øyntene til det hukte på? Det er helt klart, altså, hvis man bruker denne pris for en hitapump-skipan i dag, gjør det skipan, men han fer helt seg ny. Da vi skulle hava 20.000 stikk, så fer prisen nye, enda prisen, og tog jeg har råkna med, han er ikke råkna med 4 milliarder, men han er lagre, men sier at det var en 2 milliarder i framlagstålen, og for å få alt orkna til høldar, så må man bytja ned jo, for å få alle der eintene der, som skulle hjelpe til å få skipan stabila, og så er det forbrukseintene ut til grunn. Så det her gjør cirka 6 milliarder etter det som han kjenner i dag, og så 1 milliarder til veitningsrikten. Og til å som forbrukseintene, så har vi ikke tid alt det rørarbeid som skal vi. Rørarbeid er kanskje ikke 6 år, men det er egentlig en større parster av installere hitapumper i gammel hus, er rørarbeid med gjørast, for jeg har penger høyst. Det er 1,3. Det er et godt på 6 milliarder. En av spurninger selv her, en spurning her er det. Ja, god dag. Ari Johannesson fra Ungårdslovene, Årskådøltene. Først, takk til sambandsblodgen for vel fyrkjøpet tiltak her og avhørt tiltak. Og bare holdt stått vidmersing til Hendrik, og takk for en avhørt fyrlestor. Kanskje var tog inn framlova at han mer pessimistiska framlova, men Terje sa at han mer optimistiska. Og helst har vi bruk for bavon.
og sannløgjen er kanskje også midt i midtelen. Da du nevner 6 milliarder for makten i Østenverden, ja, så det sånn at sort tal sier ikke eller noe ensamt. Man kunde ju färja diskutera vad spär du i att göra. Det 6 miljarder i med landa oljeinflotningen. Oljeinflotningen är inte längre från 1,5 miljard om året bara. Och annars till det som du säger om det vi ska framlägga, alltså lovarverk är så lösnar det att det ser samman vi orskomendlagan som ska till rättalägga arbeid og orske oppbyggingar, og sålesnar er det fullt ut fra vi galtande skipan, og hins spurningen er kanskje som Terjeværen, ja, han høyre nok snakke heima til politisk, eller i tjekkpanelen og 17, så det var sånn avhverst av fylgja vi i tog. Så, man omtidje, hvis man sier at det mest pessimistiske sjåna mi har mest rett, så kan man kanskje si, så er det alle for en rett at man bygger et velfunderat sånsverk og hever Terje 100% sånne som man sier framråkning så kan man kanskje spørre om det noe rettelig at legge så hardt ut i en sånsverk så at det her sannleggen er sikkert også mittelen men bare holdt stått takk for det vi mennesker kan her da har jeg det jeg har vært men hverdagen er ikke alltid så svart-kvitt som nej alltså det är rätt han är skuld han är svarskvider och det är pura rätt är hållet här att det är no media folk som har hållit med malen eller ljósarament och vill gärna göra politiska och mässamar på akkurat som vi så gör. Jag håller inte säga för just. Istället för att det här version konkreta attland. Det var nästa snack och det var nästa granska. Men helt konkret att nå från nu 13 år fram 100% av forskningen. Det var allmäntligt tropult hvis vi ikke gjør noen inntrykk i elvadingarlåna så vi får flere folk, flere fellesskapen av banan så vi kan lytte flokk at vi ikke legger alt det her nær oss hev men vi øysene legger det iver til det private og at han hatt nå har vi 20-30 sjå der. Og en stått av vi til Sundsversk og Voksversk utbygging som sjølvan skal gjerast tog til allnøyot framlevan til energinettet det danska samfunnet duer på utalanda sambandene så det manglar røy, så kjøper der, tar det for nægst og selger der. Og det Sundsversk og Voksversk kommer å fungere akkurat på samme måte ut for skipene, at det spiller til, tar det manglar røy, og så det denne ivskapsårskan som man skal gå inn på. Kan man ikke se det spørretegen vi om versten skulle bygges ut, det til allnøyt, det garanten for at det har en trygg elveit. Takk for Henrik Ekholm og Finn Jakobsen fra Magn. Arne, vi får dørapause. Vi tar dørapausene nå. Vi blir sånn jeg forsinket av Skype, tøkningen troblagen, i morgen. Vi tar en dørapause, og så tar seg røkt kommer av banan klokken 8, stundslige. Jeg har lukket en kommentar til, nå ble det nevnt til utråkningartølene, vi gigawatt og hvordan det skulle til, og det var pura rast som det ble stedfest, altså at det er utråkninger de har gjort, som vi også vurste i morgen. Det var simpelthen tog kalorieforbruk av olje, som vi bruker til hita husene oppi, og råkner det om til vindorsk. Vi får takke pausen nå, og så begynner vi etter stundslige klokken 8. Og vi er etter, og i rommet så innan her, velkomna på